En maur. Sengen knirker. Sengen knirker. Hvorfor knirker det? Hvorfor knirker denne senga? Hvorfor knirker denne senga så mye? Hvorfor knirker denne senga så mye? Senga. Så mye. Maur er små. Maur. Små dyr. Oppvaskmaskinen. Nede. Vi bruker oppvaskmaskinen hver dag. Vi bruker oppvaskmaskinen hver dag. Madrassen min er, madrassen er for myk. Dette hører til, dette hører, hører på museum. De hører til forskjellige aldersgrupper, hører. Aldersgrupper. Den svarte sofaen, den svarte sofaen er 50 centimeter høy. Den blå sofaen bare 30 centimeter høy. Madrass. Hvem tilhørte? Denne gamle lampen. Denne gamle lampen. Knirke. Alder. Bestemme. Madrass. Tablett. Alder. Bestemme. Svimmel. Oppvaskmaskin. Maurene. Spi jordbærene.